Films TV præsenteres i samarbejde med Solid. Vi vil sætte et tak på indvandring og asylmottagsantallet skal ta imot, for vi er mer interessert i å tilfredsstille vår egen befolkning. Hvorfor er du med et rasistisk parti? Alle sammen ut og gå! Nå skal borgerskapet få den! Jeg føler at hvis når jeg sitter i en debatt, så skal på en måte, det er jeg som representerer hele partiet. Men hva hvis jeg ikke representerer på en god måte? Jeg drar meg hele den greia her, ja. Jeg som person er veldig opptatt av alltid å realisere meg selv. Stem på Høyre for fritt skolevalg nå. Det blir viktigere enn noen gang, da, at vi gjør et bra valg på skolevalgene. Det blir valgt ut som debattant. Så er det sånn, wow, regner de på en måte meg som en av de? Velkommen til Films TV. I denne uge er der biografpremiere på den norske dokumentar Til Ungdommen. En blændende film om fire unge, politisk engagerede nordmænd. Filmen er instrueret af den enormt talentfulde Karianne Mo, som vi fik lejlighed til at tale med i Cinemateket i København. Karianne begyndte at følge de fire unge for flere år siden, og det var imens optagelserne stod på, at en ufattelig tragedie ramte både Oslo Centrum og øen Utøya. Breiviks angreb præger naturligvis filmen, og den ene af de fire unge, Johanne, overlevede selv den uhyrlige massakre og fortæller sin overlevelseshistorie i en af de stærkeste sekvenser, som jeg mindes at have set. Men samtidig er filmen gennemsyret af optimisme og håb for fremtiden, for de unge har et drive, der ikke lader sig kue, selv ikke i dystre tider. Jeg hadde vært aktiv i politikken i veldig mange år, og var leder i Sosialistisk Ungdom på landsbasis i Norge, og hadde jobbet fulltid som ungdomspolitiker. Og så fant jeg ut at nå må jeg bli noe, jeg må få meg en jobb, jeg må utdanne meg til noe. Og så tenkte jeg at kanskje jeg kan bli filmregissør, for det er jo et område hvor man når ut til mange mennesker. Og jeg har jo mye på hjertet som jeg vil fortelle. Og så tenkte jeg at film er jo en veldig kraftfull metode. Og derfor så begynte jeg å utdanne meg. Og da begynte jeg på skole. Og da trodde jeg at jeg skulle jobbe med spillefilm når jeg begynte. For det tenker man jo, ikke sant? Det er det man har sett. Liksom sånn Hollywood og ja, det er liksom det. Men på skolen så fikk jeg se alle disse store klassiske dokumentarfilmene. Og plutselig så forstår jeg at dokumentarfilm kan være noe mer enn den rent journalistiske dokumentaren. Og så får jeg sjansen til å begynne å jobbe med det. Og da synes jeg det var fullstendig fantastisk å få jobbe med virkelige mennesker. Og at det er replikker som er så bra som man aldri kunne skrevet. Og det er emosjonell intensitet som er kjempeviktig å fortelle om. Og det å portrettere samtiden sin er jo fantastisk å få lov til. Sånn at for meg så er dokumentarfilm kanskje det aller fineste som det er mulig å jobbe med innenfor film. Og det er jo sånn at livet er jo veldig dramatisk i seg selv. I denne produksjonen så ble det jo mer dramatisk enn vi kunne ha forutsett. Men jeg tenker som så at hvis man går inn i dokumentarfilm med en sånn oppriktighet da, og med en genuin interesse for de menneskene som man er så heldig å få lov til å filme, så blir ofte belønningen situasjoner og scener i deres relasjoner som er veldig viktig og fin å få lov å være med på. Og det er den aller fineste belønningen man kan få som regissør, det er å få lov å være nær mennesker som opplever essensielle ting i livet sitt. De her personer som du taler om, som du var så heldig at kunne følge med, de her fire unge politisk engagerede, hvordan fandt du frem til dem, og var det nogen, havde du nogen bestemt idé om, hvem du gerne ville have? Ja, det er et veldig fint spørgsmål. Jeg hadde tenkt at jeg skulle lage en film som var litt sånn Karate Kid-aktig i oppbyggingen. At vi skulle bli kjent med noen som øvde seg fram mot skolevalgsdebattene. Og da ville jeg gjerne at vi skulle bli kjent med dem også personlig. Så planen min var å finne fire unge mennesker fra ulike partier
som kunne ha interessante personlige historier, som vi kunne bli glad i og bry oss om, uavhengig av politisk farge. Så da testfilmet jeg 135 ungdommer i ungdomspartiene i Oslo og Akershus, og jeg begrenset det geografisk fordi jeg hadde sett for meg at de skulle krysse hverandres spor i filmen. En scene jeg hadde skrevet i manus på forhånd, som jeg så for meg, var en debatt der hvor alle fire skulle møte hverandre i den samme debatten. Nå blir jo ikke den noe av, fordi ting forandrer seg. Men så jeg troppet opp på sånne årsmøter i ungdomspartiene, og så sa jeg hei, jeg heter Karianne, og jeg holder på med en film. Og de som vil bli testfilmet, de kan gå inn i dette rommet hvor jeg har satt opp et kamera. Og det var det ganske mange som gjorde da. Så etter å ha sett gjennom opptak av 135 nydelige, fantastisk fine ungdommer, så var det fryktelig vanskelig å velge de aller beste fire. Men jeg har aldri angret på at jeg valgte Håkon fra Unge Høyre, Henrik fra Fremskrittspartiets Ungdom, Johanne fra AUF og Sana fra Sosialistisk Ungdom. For til sammen så er de en kabal som gir et veldig flott omriss av ungdom i Norge. De er veldig ulike. De har hjerte for ulike saker. De tilhører ulike klasser i det norske samfunnet. Og de kan lære oss mye om oss selv, tror jeg. Rent altså sånn, bare ved at vi får lov å bli kjent med akkurat de fire til sammen. Føler du selv, du kan mærke det, når du sidder og klipper filmen og skyder filmen, at din egen politiske overbevisning også på en eller anden måde spiller en rolle, når du laver den? Ja, det tror jeg. Det tror jeg er vanskelig å... Jeg tror det er viktig å være ærlig med det, og si at man alltid har med seg sine egne følelser og verdier. Men jeg har forsøkt å yte alle rettferdighet og behandle dem med respekt. Og jeg var jo også veldig nervøs for hvordan Unge Høyre og Fremskrittspartiets ungdom ville reagere på at jeg kommer og skal filme dem, og kanskje få innblikk i deres aller innerste valgkamphemmeligheter. Fordi det er klart, de vet jo om min bakgrunn, og jeg var også veldig ærlig med å si at jeg kommer jo fra venstresiden i norsk politikk. Men reaksjonen var faktisk litt omvendt. De sa at de syntes det var veldig beroligende at det var en som nettopp kjente ungdomspartiuniverset, og som var der for å fortelle en begeistret historie da, om det å tørre å gripe mikrofonen og skulle bety noe i sin egen samtid. Så jeg har opplevd en kjempefin velkomst fra Høyre ungdomspartiene, og det har vært så utrolig fint å få lov å bli kjent med dem også, på en sånn oppriktig og nær måte. Så jeg er veldig glad for at jeg fikk lov å være med for eksempel inn i Fremskrittspartiets ungdom sitt aller nære og indre i det øyeblikket de for eksempel da skal reagere på det som har skjedd og få lov å være med på minnestund hos dem. Veldig spesielt og veldig viktig å fortelle om, fordi det skal jo fortelle oss noe om at menneskenes hjerter er de samme da, uavhengig av ulike standpunkter. Og jeg tror at Sana med sin muslimske bakgrunn og sin hijab kan lære gutter i Fremskrittspartiet masse, på samme måte som Henrik kan lære jenter i SU masse om det å være menneske. Og det håper jeg filmen kan bidra til, da, at man kanskje ser igjen på folk, at det er ikke det første du ser, er ikke nødvendigvis hele sannheten. Hvis jeg har en politisk agenda, så er det vel å fortelle ungdom at de er viktige, og at hvordan verden ser ut ikke er tilfeldig, da. At det er ulike interesser som finnes, og at de som hever stemmen og tar plass vil bety mer enn de som ikke gjør det. Sånn at det er jo kanskje en politisk agenda for å få flere til å organisere seg og jobbe demokratisk for sitt syn. Herregud! Vet du hvordan det skjer her? Han ser oss. Han ser meg i øynene nå. I've been scared of flying ever since. Mens du så laver filmen, så sker det jo selvfølgelig den her
helt frygtelig tragedie, selvfølgelig. Hvordan ændrer det sådan projektet for dig undervejs? Filmen har jo fått et helt annet register, sånn følelsesmessig. For det som skulle være en kanskje mer underholdende film om nerver og vitser i skolevalgsdebattene, og ja, med på en måte en bakgrunn som viktig, fordi det handler jo om ungdom og demokrati fra starten også. Det ble snudd opp ned, fordi at plutselig så er jeg i en situasjon hvor jeg skal fortelle historien om fire unge mennesker som opplever noe som er et vanskelig norsk historie, og som blir helt uunngåelig et tyngdepunkt i min film. Sånn at jeg skjønte veldig tidlig at vi hadde et veldig, veldig spesielt materiale, fordi jeg hadde nettopp hadde fulgt ungdommene i så lang tid i forveien. Vi var jo på Utøya dagen før og samme dag. Vi reiste klokka ett den 22. juli fra Utøya. Og med oss da hadde vi jo materiale hvor det er veldig mange ungdommer som ikke lever lenger i de bildene. Og det har gitt oss et veldig spesielt ansvar. Men for meg så har det også vært et viktig ansvar å følge min opprinnelige idé om å lage en viktig film om ungdom og demokrati. Fordi at den visjonen, den oppfatter jeg som enda viktigere etter 22. juli. Og på sett og vis så tenker jeg som så at filmen beskriver noe av det som og er et svar på det spørsmålet, hva var det egentlig som ble angrepet den dagen? Og det tenker jeg filmen kan gi viktige svar på, da. Men har du set den med de fire sidenhen også? De fire unge, og hvordan har de reageret på hele filmen? Ja, det har vært det var mest nervepirrende av alt, var jo å vise filmen selvfølgelig til dem. De så den da hver for seg da, først. Altså, Henrik så den sammen med moren sin, Johanne så den sammen med foreldrene sine. Ja, de hadde forskjellige folk som de hadde med. Og det var veldig, veldig sterkt, selvfølgelig, å se den sammen med dem. Og jeg tror at de også ble jo overrasket over hvor rik filmen er, for at de har jo bare vært sammen med meg i sine scener, for at de kjente ikke hverandre underveis. De har jo blitt kjent nå, i forbindelse med lanseringen. Vi hadde premiere på filmen under den norske filmfestivalen i Haugesund. Og det har jo vært veldig, veldig fint å se det vennskapet de har fått. Diskuterer ikke så mye politikk, for da blir det bråk, men de har blitt veldig glad i hverandre, tror jeg. Dette skal og må bli det valget der unge velgere deltar. Vi er en kraft. Vi vil gå inn i vår tid. Husk, at du kan finde alle vores tidligere Films TV-udsendelser på Films under Films TV-fanebladet, og også på videovideo.dk, i iTunes og via vores gratis video-video-app.